Skal vi se. Kom igjen. Gjett hva. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag er vi tilbake med Svangams tirsdag. I dag så har vi med oss Simares. Halla, kompis! Halla, kompis! Å, det er så digg å ha med noen på team, altså. Det er digg! Ja. Vet du, jeg skal ta og nikke oss da. Vi må ha et skikkelig tilfellig nikk, et tilfellig navn. Noe som er bare helt, noe som ingen tenker på. Jeg tenker på genseren din. Fila! Fila! Understrekk. Sånn, ok. Ja. Yes, da tar vi og kjører på. Ja, Svangens 20. Nei, den vil komme. Det er helt innenfor. Det er greit. Mm. Det er kjent på Svangens. Ja, til slett. Svangens 20. Ja. Men hvor er det du skal satse på god enn da? Tenker du? Skal vi se. Jeg tenker egentlig High Horse. High Horse er jo en plass egentlig alle sammen går. Kanskje det blir litt sånn mainstream. Kanskje det blir liksom at alle sammen går litt, men jeg vet ikke, kanskje vi kan dra over brua over dit? Ja, vi tar brua, hvis vi starter nærmest. Vi tar brua? Ja. Ok, vi tar det, så gjør det. Skal vi ta og springe til midten først, eller? Eller skal vi bare gå til brua med en gang og satt på at vi får noe bra på V1? Ja, de som er ved siden her, tror jeg er ganske sånn PvP-spiller. Jeg satser på å gå i midten her. Ja, altså det er noe med navnet, altså det er noe med skins. Ja. Altså du merker liksom på at de her spiller mye med Summer Games. Ja. Det har liksom noe med det. Nei, jeg tror det. Ok, vi starter for om 20 sekunder. Er jeg klar? Er du klar? Nei, jeg er ikke klar. Du er ikke klar? Nei. Å, herregud. Nei, Simares. Jo da, vi klarer det. Ok, vi kjører på. Vet du, jeg tror jeg tar og bare... Jeg orker ikke å bry meg midten. Jeg tar bare og sprinter brua med en gang. Mm, det er gøy. Forhåpentligvis er det ingen som gjør det. Sånn, herlig. Da har det kommet over. Nei! Simares, død du nå? Ja, nei! Du gjorde det? Ok, skal vi se. Hvis jeg bare finner noen bra harna fort, skal jeg bare prøve å pye. Prøve bare å ta ut noen andre med en gang. Skal jeg se om jeg får det ut. Altså, det her blir ikke noe artig da. Jeg skal kanskje se litt på. Ja, du får bare prøve å spekte det. Så skal jeg i hvert fall sorte et sverd her nå, så skal jeg bare ta og fighte med en gang. For det er jo ikke veldig artig å... Skulle du spille med deg nå, men det er jo artig å... Jeg sa det. Det kommer ikke til å gå bra. Det skal gå bra, så. Skal vi se her nå? Nå husker jeg ikke at det er mappet så veldig godt, eller? Men, ok. Er det ikke sånn T2 på NR, da? På en av de rommene? Jo, det husker jeg. Det var noe oppe i andre etasjen. Men jeg husker at det er noe Tire 2 her i luftballongen nå. Jo, er det ikke det ene rommet, hvis jeg husker riktig? Det kan godt være. Nå fikk jeg sverd, altså det er kjempebra. Har jeg bare en chestplate her nå? Nei, det fikk jeg ikke. Nesten, da. Jeg har veldig mye mat nå, herregud. Har veldig mye mat, da. Jeg skal se litt hva de andre har, synes jeg... Ja, du kan ta det. Sikkert noen som jeg allerede har kjempe med bra støff. Jeg fikk allerede en chestplate. Det er jo ganske rett. Det er en jeg får. Det var ingen som sprang til brua, da. Det var det ikke. Nei. Tror jeg var den eneste. Så, men nå begynner jeg å få mye bra gear og sånn. Der da, nå fikk jeg chestplaten også. Hadde ting til deg også. Stensvært til deg og jeg her også. Så... Nei, ellers takk, men ja, jeg vet det. Så trist. Nei. Ja, ok. Men er det sånn at hvis vi fisker i hvert fall da? Hvis vi fisker så kan vi få noe bra. Er det noe sånn? Jo, det er det. Jeg kan prøve i hvert fall hvis jeg bare tar og kaster ut snøret her nå. Sånn. Skal bare se hvordan skal jeg gjøre det da? Kaste den opp der da. Sånn. Eller kanskje sånn, kanskje. Eller sånn. Jeg er ikke fornøyd. Sånn, ok, nå. Skal vi se hva vi får da. Jeg har sett at noen fikk en sånn syk bue, eller sykt bra sverd der, og bare fisk. Det har jeg sett. Skal vi se om jeg har lykken på min side? Ja, det er en som allerede har diamond sword, da. Nei, seriøst, allerede? Ja. Og det var ventet meg, egentlig, da. Jeg ventet det litt lenge. At noen skulle liksom ha så bra ting allerede. Allerede? Ja, allerede. Men nå, kom igjen da, nå må fisken komme. Kom igjen da. Kom igjen da. Kom da, fisken. Kom da. Nei, jeg er skummel. Kanskje det ikke er noen fisk her? Nei, jeg tror fisken kommer snart, ja. Der kommer den. Fikk en Nemo. Ja, det ble ikke akkurat det jeg forventet, men... Ok, men jeg har i hvert fall greit med utstyr. Jeg synes det. Jeg fikk mye. Du, nå kan jeg jo lage ganske mye bra, da.
Jeg kan lage sverd nå, men jeg trenger sticks, og det har jeg ikke. Det har jeg ikke, og det er allerede Final Deathmatch, allerede. Hva skjer? Ulrik, Symmaris, hva skjer? Du kommer jo til Final Deathmatch da, men det gikk veldig fort da. Åh, herregud, jeg har sticks, jeg har sticks. Ok, nå. Nå. Nå er jeg tilbake. Jeg var i crafting table inne i luftballongen. Ja. Det var det. Ok, da skal jeg sverd nå. Kaste sverdet der, sånn. Der er det. Ok, kom igjen. Der da. Så bra. Der, vet du. Supert. Ok, men det der var liksom, det der var kjapt altså. Det der tok ikke lang tid. Nei. Det der tok ikke noe lang tid. Et halvt minutt igjen. Håper noen voter på det der Harmony mappet da. Jeg skal ikke vote på det. Ja. Det er nesten ingen som voter på det, har du merket det? Det er egentlig nesten ingen som voter på maps. Nei, sånn, jo maps. Nå ble det jo faktisk det da, nei. Ja. Det var, tror jeg, bare jeg som voter, men ok. Jeg bruker alltid på Harmony. Har du spilt på det i det hele tatt på kanalen? Harmony? Ja. Ja, så å si hver sånn games, rett og slett. Ja. Spiller jeg sånn hele tiden. Alright, da er vi inn. For dem som ikke vet det, så er det Ulrik som er med som har faktisk hatt å lage meg mapp her også. Det har vært veldig artig at vi kunne få hatt med en i gamet akkurat her nå, men det er artig det. Nei. Men vi skal få med neste inn da, vi skal få med det. Så skal vel forklare vi inn. Skal vi se her nå, on fleek. Skal vi se her nå, er det han som har demonsverdig kanskje? Ja, kanskje de er teamer, jeg vet ikke. I don't know. Ja, jeg tror de er teamet. Skal vi se, on team, hvor er det team? Skal vi se, det er vel ikke han, han vil jeg heller ta med. Tror jeg. Han prøvde å få ta med, men det er han som har demonsverd da. Det ser jeg. Ja. Han vil heller ikke svare med. Så. Nei. Det er noe teaming. Okay. Det så som han teamet, for han tok liksom ikke hverandre. Nei. Han stod liksom bak med pil og bue og ikke skjøt på han. Det skjer jo som han teamet. Ja. Hvem er det du skal gå for da? Prøver du? Jeg prøver bare å ta ham ut av meg. Ja. Han er jo sikkert sånn skikkelig god, vet du. Skal vi se, han skal få ta ham ut. Der da, fikk jeg svar på han. Pass på bak. Ja, merket det. Der da, det er han her som har det. Den her som kan det, vet du. Skal vi se, jeg tror jeg neppe klarer å ta ut den her. Hvordan klarte den der? Nei! Det er så dårlig! Nei, jeg er så død der! Det var nesten, tror jeg. Jeg vet ikke hvor mange liv han hadde han heller, så ikke. Men det var nesten. Jeg er jo så fryktelig dårlig i PvP at det er jo helt utrolig. Jeg tror jeg er litt mer elevig enn deg. Nei, jeg tror ikke det, altså. Jeg tror jeg er så dårlig. Jeg tror du skal ikke bedre enn meg, i hvert fall. Nei, herregud, ikke si det, Ulrik. Jo. Jeg føler meg så dårlig. Ok, vi kjører på menyen. Vi tar det. 7, 6, 5, 4. Er du klar, Simones? Er du klar? 2, ja. 2, 1, og go! Morsa, spring. Jeg fikk lengst. Nei, vet du. Nei. Skal vi se, ikke ta det ut. Ok, så bra. Ok, skal vi se, vi går, de går jo, han går dit, da går vi her, vi går i midten. Skal vi se, det gjør han ikke. Ok, vi bare dropper det. Jeg vil bare prøve å komme back for å spille han. Jeg kommer back. Han har en øks, så han kan ta det slett ut. Du skal satse på den området der. Hvis du går over til andre, den der øya der borte, kanskje? Jeg vet ikke, jeg vet noe. Det kan godt være, hvis du går til båten her. Ja. Nå fikk... Så kommer det, bak oss. Oi. Skal vi se her nå? Nå svarer han selv som er. Kom til vannet. Jeg går hit, da. Ok, nå kommer den andre veien da. Nå må vi bare passe det. Bare hoppe ut i vannet. Han kommer til deg. Skal vi se. Ok, jeg fikk ikke noe bra her. Jeg fikk veldig mye dårlige ting her. Skal vi se her nå. Her var i hvert fall en. Her har vi... her er det sverd også. Skal vi se. Har du dekket av sverd, eller? Ja, du kan få sverdet, så kan jeg ta øksa, siden jeg har bedre armor. Ja. Jeg fikk chestplate også. Du kan få det. Og buksene. Nice. Sånn. Så får du det. Skal vi se, det må jo være en ting til opp her. Der vet du. Jeg fikk... Jeg kommer bak. Oi. Kom igjen. Nei, jeg kommer. Nei, at det går an, ass. Det går an. Jeg er så lendig der, altså. Det går an. Skal vi se, jeg fikk en arrow stiller. Nei, han er jo så lav, vet du. Så har han første sang, vet du. Nei, det var tett. Gjør du det? Nei, jeg kan ikke gjøre det når han der står der sånn der, altså. Jeg kan ikke det. Jeg skal prøve å ta han ut. Han har sverd, han kan få critical hits. Men du har mye... Har ikke du bedre armer? Jo, jeg har egentlig det. Det som er bedre chestplate og... Ja. Har det. Skal vi se, jeg må bare prøve å komme opp. Nå kommer jeg etter meg, vet du. Det skal jeg bare få til å gjøre. Så hvis jeg klarer å komme opp på den baksiden her... Jeg tykker jeg kan komme opp her en gang heller, men... Skal jeg prøve på det.
Har du noen fiskestang eller noe? Nei, jeg har ikke det. Nope. Altså, jo, ta jump hit nå. Hvor så? Kom igjen. Der sånn. Nice, herlig. Det var det. Ja, nå kommer han. Bare ta når han kommer mot landet. Ja, ja, altså, ta det til tenn på finstil, da. Skal vi se? Nei. Sånn, herlig. Herlig, nå stikker jeg tilbake, så ikke det rette vannet, gjør ikke det. For det er for han, da. Skal vi se, han skjemte oss, så der, vet du. Skjemte det. Kom igjen. Send den på, tenn den på. Nei, jeg gjorde ikke. Det er ikke det. Kom igjen. Så død den der. Det er superflaks. Det er superflaks. Det var nesten, da. Det var nærme. Yes, da er det 20 sekunder til vi startet som morges. Er du gira? Er du klar? Jeg er gira. Nå skal vi skal komme oss til det og vinne. Nå skal vi være for klar å komme oss lenger igjen. Det var å komme oss før av. Ja. Vi skal vinne. Nå skal vi jobbe som et team her, ok? Nå skal vi gjøre det. Ok, 3, 2, 1, let's go. Skal vi se, sånn. Så bra, spring. Jeg bare sprang, ok, vi sprang litt forskjellige plasser, men det er jo fint. Vi gjør det, jeg bare spring her i gården, så bare finner det dere ikke. Ok, nå tilbake deg, jeg havner bak deg. Yes, ok, kjør på. Nei, ok, vi går veien her, ja, litt. Det er veldig mange som går der da, men ok, du kan ta dem i hvert fall, for du har sverd. Jeg gjør det. Så du kan bare skremme dem, så får vi ta de kistene. Please. Skal vi se, jeg henger litt bak deg, jeg tar kistene der. Ja. Og chestplate, og leggings, det tok ikke med. Hvis du tar kisten og sånn. Ja. Skal vi se, Oi, han hadde øks den der. Hadde den? Han tok. Tok henne? Sumares? Tok henne nå? Ja, jeg vet å sørne. Nei. Nei. Hvor var det vi har chestplate da, kompis? Nei. Hvor flaten det her er, så. Hvordan kan du ta henne? Jeg er så elendig. Du hadde sverd? Ja. Han hadde også armor da, jeg vet hva søren er. Han hadde? Ja. Klarte ikke å komme meg unna. Ja. Det var skip. Skal vi se, nå fikk jeg et sverd mye bedre heller. Skal vi se om jeg bare stikker inn i her da. Altså nå er jeg bare greit på, hvis jeg får et sverd nå, så kan jeg bare ta og stikke rett inn med en gang. Og se, er det noen du kan choke ned, altså noen andre spillere? Her er det, tror jeg. Her er det. Love with duty. Alla kompis, alla. Alla. Prøv å få han til å gå etter de igjen da. Ja, jeg prøvde på det, men han bare snakket fra meg. Sverd. Takk. Han som treffet meg etter deg. Nei! Det her er ikke ganske dårlig i dag, Smores. Det her er ikke ganske dårlig. Ja, det er en dårlig dag. Jeg står igjen til, altså. Ok, vi kan ta en til. Vi kan ta det. Dette kan ta den siste, for å se hvordan det går. Ta nummer 47. Nei. Nå. Jeg greier på å kjøre på. Det er 20 minutter igjen. Det blir Emporium. Endelig. En annen map. Det er virkelig godt. Ganske kjeldent map også. Ja, det er det, men det er virkelig godt å spille på en annen map for en gang skyld også. Så absolutt. Skal vi se, så har vi 10 sekunder her nå. Og vi vet hvor vi skal gå. Ja, jeg følger bare etter deg. Vi skal gå opp der. Yes, jeg håper at det er noe bra kistene der da. Men jeg håper vi er syngeren midten her nå. Men, diamant. Nei, jeg fikk ikke diamanten. Nei, et liv! Sånn, jeg smekket. Ok, nå hente meg. Ok, nå er jeg død. Det er en bak meg som er sverd, og en foran meg som er sverd. Skal vi se. Kom igjen! Jetka! Klart det? Han drept en som var rett foran meg, og han hadde iron chestplate. Ok, opp her, opp lianene, venstre, opp lianene. Herregud, det var litt sykt, det var kult, det var sykt. Det var artig. Ok, skal vi se om ingen forlater oss. Jeg tror ikke jeg, spring bare over. Ok, du fikk, ja, så bra, du fikk chestplate du også. Så bra. Skal vi se, nå kommer noen etter oss, Marius. Nå må vi bare finne noe. To svært, kom over hit. Kommer ned. Den kommer. Har han svært. Skal vi se. Ta svært der. Der, sånn. Vi kan ta den. Vi tar den. Vi må bare springe etter den. Og vi klarer den. Vi tar den. Hvorfor skal han sikkert slå oss? Han ser svært. Men vet du, han der. Så bra. Ja, du kan ta sin svært. Så bra. Nice. Fikk du sverdet? Ja, jeg fikk sverdet. Fikk du sin sverdet? Var det hamstensverd? Her, jeg tok det. Du tok liksom ikke sin sverdet. Ok, ja. Det går fint. Hvis jeg husker riktig, er det ikke en tier 2 oppe her? Oppå, det kan godt være. Oppå toppen av fjellet her. Det kan bare en tier 2, ja. Det kan vi ta og dra til etterpå forresten. Ja. Mener jeg husker at det er... Det er i alle fall den siste på toppen her, da.
Ja, det kanskje det den tenker på. Jeg tror det. Skal vi se. Fant du den? Så du den? Der. Ja, det var veldig bra fise. Var den? Å, så bra. Har du... Å, du, ok, du fikk ting. Har du den? Å, så bra. Så sexy. Ja, vi begge har jo en kjest. Ja, og om det her kan bli bra, så bare det her kan bli bra. Har du noe mat forresten? Jeg har en fisk. Du har bare en fisk? Ja. Ok, da springer vi videre. Skal se om jeg finner noe mer også, for det er jo en sånn liten landsby her og borte her. Jeg har nesten alle de her var tatt. Ja, jeg var tatt alle sammen. Jeg var virkelig rask, han tok alt sammen også. Ja. Så er det bare vi som var litt trege med å komme hit. Skal vi se den siste her da? Ja, den var ikke tatt da. Men det var ingenting bra igjen. Det var bare crap, rett og slett. Det var ingenting bra. Ikke bra, ikke bra. Inni lillehuset her også. Det er sikkert å tatt, men det var... Nei, ok. Det var ikke noe særlig inn her. Nei. Jeg tatt den siste her i plass. Her er den siste. Men gullerot, det trengte jeg. Ja, er det ikke sånn betefarm her borte? Det kan godt være også. Altså, jeg husker ikke. Det er at... Mener det er det. Hvis ikke det er alt jeg har tatt, da. Det kan godt være. Jeg aner ikke. Vi får se. Skal vi se noen skjeve noen spillere, eller? Jeg ser ingen, så... Jeg fikk en... Hvis du skal se... du kan få ta den fisken, så kan jeg... Ok, tusen takk. Jeg har en cookie. En cookie. Du, har du mistet mye mat? Nei, jeg har ikke mistet noe. Ok, så bra. Men du fant vete, eller du fant gulrøtter, eller hva fant du? Det er masse vete her, så... Så bra. Så bra, da kan vi jo ta det og crafte noe brød. Ok, der jo. Så bra. Tror du det er crafting table her? Det er borti her. Det er borti... Åh, her er det en person! Nei! Åh! Hjelp! Kom igjen, vi tar den. Åh, han er ikke da. Det er ikke noe artig. Han er ikke jo, det der er ikke noe artig da. Åh, nå som vi kom oss så langt. Så møtte vi selvfølgelig. Jeg er en smekke. Hva er det? Vi kom så langt da. Åh, det var jo egentlig så bra. Åh, det der var jo egentlig så bra. Nei, kortet. Åh, det der var tett altså. Men vi rekker ikke noe mer nå. Den videoen her var snart i 40 minutter. Så det er nesten blitt en time her nå. Ja, men du kom da. Fått det med en gang da. Ja, vi gjorde det. Åh, nei, men jeg tror forhåpentligvis så går det bedre neste gang. Forhåpentligvis. Så jeg må si tusen takk til Samaris som kunne være med. Veldig hyggelig å være med. Så håper jeg virkelig du fant videoen underholdende. Så håper jeg at du virkelig ønsker å vise en støtte. Vi klikker igjen en tommel opp. Ta gjerne også kommenter. Ta gjerne også abonner. Ta gjerne å følge på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så legg linken til kanalen til Samaris i beskrivelsen. Så får du ta gjerne og sjekke hans kanal også. Da er det gjerne en liten abonnent også. Så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.